Hvis man av en eller annen grunn ikke vil starte og stoppe vanningen manuelt med krana, kan man gå til anskaffelse av et av dryppsettene med medfølgende vanningskomputer, eller kjøpe en komputer i tillegg. Og Tom, når på døgnet bør man egentlig vanne? Altså, den beste tiden å vanne på, det er tidlig på morgen eller sent på ettermiddagen. For da fordamper det mindre av vannet, og planten nyttiggjør seg absolutt best. Da er det jo ypperlig med en vanningskomputer. Denne vanningskomputeren den heter Select, og her kan du veldig enkelt forhåndsinnstille forskjellige vanningstider. Og her stiller vi bare inn når på døgnet vi ønsker å vanne, og jeg stiller inn klokka 05.00. Hvor lenge vi ønsker å vanne, og her stiller jeg inn 10 minutter, og hvilke dager vi ønsker å vanne. Jeg velger bort onsdag og søndag. Vi setter på on, og da vanner vi på oppsatte tider. I tillegg så kan man koble på en fuktighetssensor, og da hopper computeren over innstilt vanning hvis det er fuktig i jorda. Da slipper man unødvendig vanning.